Välkomna till en ny YouTube-video! Yes! Okej! Okay. Välkommen! Ska du ha mikrofon i kameran? Det är en YouTube-video här på Ares kanal. Ja! Okej! Okay. Så, jag måste köpa t-shirt då. Ska man göra så kul shit? Så där är... Ja, okej, okay. Klar? Då! Oj, oh, shit! Oh, shit! Oh shit, oh, jag fick nisse då. Nissen är glad i oss. Okej. Okay. Okay. Så vi ska putta tre. Och då, detta är tre vårt. Ja. Det är inte visat det. Ja. Okej. Okay. Så. Ska vi börja med lyset. Vi har i alla fall lite sådana ting här. Kan vi inte bara sätta igång då, Are? Jo. Sant. Nå... Maria och Are, jag har glömt att dosera dig. Shit. Detta, mina damer och herrar, är Maria. Yeah, the ledge of the all ledge. A.k.a. Pippi. Pippi? Nej. Kan vi börja bara? Pepsi-pip. Ja, bara... Är vi nya detta? Ja, vänta då, fan med sax. Fan, jag måste klippa av lite här. Kan du klippa? Ja, men jag ska klippa av lite. Nej. Ridu. Jag får så panik, för att det går ju inte redigera, men jag tänker inte igång. Nej. Så du blir så shit när live? Ja. Ja. Yay! Maria. Du måste ju introducera mig för det här. Okej. Okay. Jag har introducerat dig. Okej. Okay. Du får börja med den här. Okej, okay, titta. Nej, inte bli bara där. Kan jag bara säga? Bli så. Okej, då måste du falla. Det blir dåligt. Ja, fy søren, du är god. Herregud. Det är inte batteri in i en gång. Är det batteri? Inget detaljer. Så där ja, där ja. Kan du sluta vara så kunstig? Kunstig? Ser det ut på den som jag är kunstig? Det är sån... Kunstig, säger du? Riktigt. Nej, nu må du få in i batteriet där. Nu har jag inte begynt det. Jo, bara bunt och pynt. Nej, jag får inte klocka. Bara pynt. Detta här då. Nej, det är ju jul... Det ska vi inte bruka. Nej. Oj, jag hoppas jag knyser den. Ja. Oui! Oh. Sketchy. Ska ta en skål. Det är inte bara hjulpen, det är hjulpen ditt rum. Ja, okej. Okay. Slut i ut av allt nu. Problem. Ja! See this? Det kan ta rundt det halvt. Å være sånn skikkelig jo-jo. Men bare så det sånn kult ting. The wind is blowing through her hair. We like to head out on a... Dada, buddy. More no, no, we begin. Pige, fortsatt. Vær så snill, jeg skal aldri få min hånd. Jeg har nok med kaffe. Pelle, shouta til Pelle. Let's see how to pynt av juletre. Det skal jo bunne med lys. Oh. Det går noe helt fint. Det ser jo helt på drivet. Du kan ikke øke noe i pyntet med juletreet her. Men dette her går jo ikke. Maria, ikke. Fordi det er rett og slett fint ut. Sorry, det er alle folk som har juletreet sitt sånn. Men her i hjemmen så er det skikkelig greie. Oi. Fiskepyntet er litt annet. Lys jag mig, jag kan göra det där, för jag har lite bättre fingerskills än dig. Jag får lämna putta lite här, men detta kommer på kameran. Det är så det där vi filmar, så då var det... Jag får putta på andra kivor, för där kommer jag på dra kameran. How are life? How are youtuber punt i tre? Kör. Nu har jag lagt den här. So here is a very expensive yulekul. Yeah, from Nile, Nille. Nile. Nile! I can do this because I'm better than you to curl up. Er vi virkelig kommet der? Er vi virkelig kommet dit hen? Du, kan jeg ta denne her på? Ja. Nei, ikke sånn. Du ruller den fint. 5 hours later. Fy søren. Jeg bare lenger der.
Nei, men det... Ja, faen, pakke! Vi kan legge pakker under treet! Fy! Drepe noen av denne her. Jeg er nærmest person, så jeg ikke drept meg. Stikker til naboene, jeg. Nei, uff, ikke det. Tar de ikke det? Skal han, nå begynner han å løse seg opp her. Følg deg. Følg du, ja. Kamera, jeg vet du liker meg! Du snur mye ut av treet. Snur mye ut av treet? Nei, jeg må få opp dette ditt her. Det er mye sandelig ut treet. I am mishandling the Christmas tree. Jeg leser en jodel i dag. Du vet, folk som er en kjær. Folk som henger sånn der, hva er det du gjør? Ja. Jeg så godt, hvorfor du rur? Folk som henger godteri på treet sitt. Kommer til å dø av... Ebola. Ja, nei, kommer til å dø av diabetes. Type 3. Du bare ser på meg og bare sier nei. Nei, jeg har... 2! Nei, for dette er 3, og det henger på 3. Kjente du han ikke? Diabetes type 3! Fake du noe eller noe? Hæ? Fy faen, vet du hva? Du er legende, tror jeg. Men jeg gjør ikke Ulla også. Du hørte det her først. Kan du ha telefonen for å holde kjeft? Jeg har venner av det. Ikke da. Oi! Ja! Vi er på vei. På vei, ja. Den er veldig lang, den er i hvert fall. Den er så lang! Herregud. Nå går en shit et juletre, så har julekulet som henger helt ned bakken. Nei, for det er i hvert fall ikke ditt da. Du må henge litt lenger oppe, da. Du kan ikke bare alt henge på. Åh, der ser du ikke ferdig, eller? Du har jo veldig få små i kullet igjen, da. Nei, de er litt her. Hva synes jeg ikke er nå, akkurat? Vi klipper deg vekk i production. Det skulle bli sånn kul krysskras. Krysskras? Skal vi gjøre en kul krysskras? Kan vi gjøre det? Den skal være på. Pedo! My piece. Pedo? Skal få henger på toppen. This is my grandma, Olga. Yeah, like, oh my god, she's so pretty. Like me. Brud! Brusjen! Brusjen! Se om jeg har sånn flere. Jeg synes vi bør heller ha litt kul. Var det min? Har du venner, Are? Ja! Finally, I got some friends. Ring noen. Min mamma. Mamma. Er det du? Mora mi er en mora pulin! Ok, oi, da er jeg ikke. Jeg prøver med å lage barnevennlig i YouTube, og du bare kommer og bare mora pulin! Barnevennlig, de er sånn 05. Jeg har det unga for seg. Kan jeg ta telefonen og bare holde kjeft? Kan jeg ta det på meg, sier takk? Ja. Da er det så pirastig. Ja, ta, gi Pepsi til meg også da. Ja! Folkens, Hei. Spons meg med Pepsi. Kan vi sette Pepsi på bordet? Ja, sette Pepsi på bordet. Så du ser at du bare spons meg, pris. Ja. Hvis Pepsi ser denne videoen, jeg får det! Åh, det blir sponset, Pepsi, ja! Ok, skal vi ta på skjermen nå? Jeg tror vi vil se oss så godt som ferdig. Skal ikke du ha den der på da? Åh, ja, jo, shit! Det ble så fint uten. Spons meg, please. Nei, også sånn. Skål da, jenta mi! Kjøp hele tre, ba! It's cool again. Der finner du de. Du finner de? Finner de skogen! Fy søren, jeg har gått med Pepsi da. Skal vi ta oss litt av trall? Og julen er... Nei! Dette var det nesten ødelagt julen. Men den skal ikke på. Har du sittet på stjerner før da? Da har du hatt søren min død. Ja, ikke da! Ikke rør! Det er stilt inn, sånn at det skal være fokus på juletre og ikke Pepsien din. Meg. Dritt julelys. Nei! Fuck julelys. Ingen bryr seg. So much later that the old narrator got tired of waiting, and they had to hire a new one. Skal jeg bare droppe det der? Ja.
Ok, vi kan finne noe annet. Har du noe annet? Nei, men det går fint. Det går vi fint. Tar dette her. Nei, vi gjør ikke da. Nei, vi gjør ikke da. Ja, men da skal vi se at vi er ferdige. Da må vi skåle noe skikkelig kult for juletreet. Skål! Mmm! Altså, jeg fikser håret mitt, så. Taste always good! Hei, sånn. Ok, jeg vil se håret til dem. Vil du, ok, denne duken her? Ok, jeg vil. Ja. Dette er... Nei, fader. Ja, men jeg skal ha den avslutningen. Å nei, kortet er fullt. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells. Okay. Da? Er vi ferdige? Ja. Da blir veldig lykke av Almos. Ja, skål. Så jeg synes at vi har gjort en ganske fin... Fin jobb. ...stjerne. Da blir det jul i år også. Merry Christmas, bitches. Merry Christmas. Rufs. Så, da vil vi bare si god jul! Og så ønsker vi dere at dere har en fin jul, og så har dere nytt år! Forresten, kom på Bedus på nyttårsaften! La meg Bedus, du går da, rusfritt! Rusfritt, Pepsi i napper! God jul! God jul! Så må vi ta til å filme feil denne videoen, fordi jeg heter bare feil! Filmer du da?